Altså, mitt navn er Filmkurs, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. Wow! Det er lenge siden jeg har lastet video på YouTube, ass. Ja, jeg må jo forklare meg litt i rand. Dere har sikkert savnet meg skikkelig mye, ikke sant? Men i hvert fall, det er godt å være tilbake. Jeg har bare ikke hatt tid til å drive med YouTube, egentlig. Jeg tok det veldig seriøst i starten, ikke sant? Men av personlige årsaker. Så har jeg kanskje god tid til å gjøre det. Jeg ikke tror at jeg har mistet film på interesse. Altså, jeg har filminteressen min, den er jo høyere enn noen gang vært. Jeg elsker å filme på den ellers. Og jeg har sett masse filmer på kino, for å si det sånn. Før denne videoen her laget ut. Formen min var vel i desember eller noe sånt. Og etter det så har jeg sett mange filmer, over 20 filmer på kino. Som jeg gjerne skulle anmelde for dere, men det er litt mange å anmelde, så det er, jeg tror ikke det er så mye vits nå, egentlig. Jeg har litt forklaring på hvorfor jeg ikke har vært på YouTube. Litt personlige grunner, litt jobb og litt slik ting. Jeg har bare ikke hatt så mye tid til å gjøre det, egentlig. Og den andre grunnen er også at Mac-en min ble ødelagt. Så vil si at da hadde jeg langere personstid, og jeg mistet programmene mine. Premiere Pro, som jeg redigerer med, mistet jeg, så jeg måtte laste den ned igjen. Og nå er jeg tilbake, og det tok tydeligvis 6 måneder, Christian, ikke sant? I hvert fall, i videoen her skal jeg faktisk anmelde en av de filmene jeg gleder meg til veldig mye i år. Det er faktisk Spider-Man Homecoming. Men før jeg gjør det, folkens, så skal jeg gjøre en litt sånn morsom twist på mine anmeldelser. Jeg skal faktisk rangere alle Spider-Man-filmene med på kino. Altså fra Tobey Maguire-dagene til Tom Holland-dagene. Og da tiller jeg ikke med Civil War, det gjør jeg ikke. Så det er bare de standalone Spider-Man-filmene. Så jeg bare rangerer med en tommel opp, eller tommel ned. Eller kanskje noe verre, jeg vet ikke. Vi får se. Let's begin! Den er dritbra! Åh, faen, den filmen her, ass. Åh, holy shit. Jeg skal vise dere et klipp som beskriver den filmen her jævlig godt. Midt på, ja, halvveis. Ikke dårlig, ikke bra. Litt sånn, ok. Å faen, igjen. Denne her kan ikke beskrives. Sorry, ass. Men... Faen, jeg har fått traumer av å tenke på filmen her. Så nå, folkens, vet dere hvordan jeg tenker om Spider-Man-filmene som har vært? Det har vært 2 skikkelig bra filmer. 1 skikkelig... ræva film. Nei, 2 ræva, faktisk. Og 1 som er helt... Ok, så Spider-Man Homecoming. Hvordan rangerer jeg den på min liste? Er det en av de beste? Er det en av de verste? Eller er det en sånn helt ok som The Amazing Spider-Man? Den første. Med Andrew Garfield. Vi får se. Nå. Så Spider-Man Homecoming starter med Tom Holland, som of course, som Spider-Man, som ble først introdusert i Captain America Civil War. Og den fikk jo veldig... Og altså, Spider-Man fikk jo veldig god respons fra den filmen, at han var kjempeperfekt for rollen, og... Ja, personlig sett jeg var enig. Jeg likte Civil War veldig bra. Det er jo kanskje favorittfilmen i Marvel Cinematic Universe så langt.
Nei, jeg må kødde med dere. I hvert fall Tom Holland i den filmen her er helt fantastisk. Han mestrer hva som gjør Peter Parker til en så likbar karakter. Og han er bra som Spider-Man også. Han er morsom. Det eneste han vil er bare å være Spider-Man. Han vil ikke gjøre noe annet, han vil ikke liksom studere. Han vil ikke, han driter i skolen, han er så sliten, han så på skolen og sånn. Han ser på videoer, han ser på PC-en og sånne ting. Det eneste han vil gjøre er å bli en Avenger. Og det eneste han vil gjøre er å være Spider-Man. Det er det han liker å gjøre. Han har lyst til å imponere Tony Stark. Og noe jeg vil snakke om også, det er skurken. Veldig fascinerende, vet du hvorfor? Fordi Marvel har ikke hatt sånne veldig bra skurker egentlig. Egentlig ganske dårlig. Det er Loki i den første Avengers som har vært bra. Resten så har alle bare vært sånn... De er da bare for å være den slemme personen. Men filmen her, så gjorde han en litt sånn little twist. Han hadde en litt mer sånn personlig touch til Peter Parker. Jeg kan ikke gå i detaljer på hva det var, hvis vi ikke har sett filmen enda. For det er en stor spoiler. Men... Den twisten, den så jeg ikke komme. Den var helt sjokkende. Jeg satt i kinesalen med øynene vi åpnet. Men hva ser filmen? Den var helt, helt rå egentlig, fra start til slutt. Den rangerer som en action-komedie. Og det vil jeg egentlig si også. Det var masse, masse humor i den filmen her, som jeg knakk sammen flere steder. Spesielt av vennkarakteren til Peter Parker, som er spilt som er Ned. Kommer ikke helt på navnet han som spiller han, fordi jeg har ikke gjort noe research til det. Men han er ikke så veldig kjent, men han bare gjorde en skikkelig bra jobb. Med å være en sånn en geeky, en morsom venn av Peter da, som han var morsom, masse one-liners, ikke one-liners egentlig, men bare morsomme jokes og sånn, du bare ler, ikke sant? Det er viktig å smile i filmer, og for eksempel la oss se på DC da, som bare har mørke og gruefulle filmer. Det er bare sånn trist å se på. Filmen er veldig oppfriskende, veldig glad, veldig lys. Det ligner ikke sånn på for eksempel Avengers Age of Ultron da, som er veldig mørk. Filmen er veldig sånn lys og sånn superfilm som man forventer, og man ser Spider-Man da. Det var kjempebra. Jeg har ikke gjort det her på lenge, ass. Jeg har ikke gjort det her på lenge. Det er faktisk lenge siden jeg har gjort det. Spider-Man Homecoming er en kjempemorsom, utrolig oppfriskende, lys Spider-Man-film. Den skiller seg fra andre filmer av Spider-Man-universet, eller fra generelt Marvel Cinematic Universe og andre Spider-Man-filmer som har vært, med Tobey Maguire og Andrew Garfield. Fordi at den er rett og slett bare... Veldig, som man sier på engelsk, fun. Den er morsom. Det er ikke en sånn greedy, det er ikke en mørk film. Den er bare skikkelig morsom å se på. Og det er det som er viktig i Spider-Man-filmen. Man skal kose seg, ikke sant? Og jeg ledde masse. Det var bra action-scener. Kanskje ikke så mye action som jeg skulle ønske meg, egentlig. Action var bra når det var. Men ikke sånn alt for veldig bra, da. Og så skal jeg ikke avslutte uten å snakke om Tony Stark, selvfølgelig. Spiller Robert Downey Jr. Var som vanlig... Helt strålende, egentlig. Fra trailerne, så hadde han en veldig stor rolle i denne filmen her. Det hadde han absolutt ikke. Han var i filmen kanskje... Ja, 5-4 ganger, kanskje. Kanskje litt mer enn det også, men... han er ikke så mye involvert som at du skal tro, da. Ikke sant? Han er på en måte bare en mentor for Peter Parker. Og hva han skal gjøre for å bli en Avenger, for eksempel. Og fortelle ham hvis han gjør noe feil... Nå holdt jeg på å si fucked up. Men si til ham hvis han for eksempel gjør noe galt, da, eller gjør noe bra, eller et eller annet sånt. Og det er jo det Peter Parker prøver på hele tiden, er å imponere Tony Stark. Så vi får se da, om han klarer det. I hvert fall jeg anbefaler å se filmen, og selvfølgelig jeg har ikke glemt terningkastet. Jeg må lade opp batterien her, ass. For denne filmen her, den får en BOOM! Femmer, bro. Femmer. Helt rå film. Ledde meg ihjel på mange av scenene. Og som jeg vil si, altså, jeg har en tante til Peter Parker. Hun var noe fin å se på. En helt rå film. Anbefales på det sterkeste. Gå på skien og se den right fucking now. Så sa jeg det også. Knallfilm, sjekk den ut. Og det er... det føles godt å være tilbake. Jeg må kanskje ha litt mer øving på disse introene. Jeg har ikke gjort det her på kjempelenge, egentlig. Ja, det er jo halvt år da. Det er helt sjukt. Det er bare takk for at du så på videoen som alltid. Gjerne legg inn en like på videoen. I'm back liksom. Bare legg inn like. Bare smash that like button. Legg en kommentar i hvert fall. Jeg har veldig koselig av deg. I hvert fall som alltid. Tusen takk for at du så på videoen. Sitte alt så pris på deg. Det var godt å være tilbake. Så prates vi neste video. Shalabais.